Historisk og viktig dag i Kragerø kommunes historie i dag. Vi har fått innviet et viktig religiøst symbol for alle armenere, med representanter fra den armeniske kirke, og vi er stolte i Kragerø i dag. Takk Johannes for gaven, takk for innvielsen, og takk til det armeniske samfunn som har stilt opp på denne dagen. Kragerø har en stolt historie. For flere hundre år siden var Kragerø en av de fjerde viktigste havnene i Norge. Det ble skipet ut tømmer, isblokker til hele Europa, og tilbake fra den store verden kom seilskutene med nye varer. Over 100 seilskuter var registrert i byen vår, og det var et myldrende liv. Mennesker fra mange land var her, og det summet i mange språk langs bryggene her. Denne aktiviteten gjorde at Kragerø hadde ansiktet vendt ut mot havet og ut mot Europa. Og det var ikke bare varer som kom hit, også nye ideer og tanker som ble viktige i å forme nye demokratier. Menneskerettigheter, kvinnefrigjøring, avskaffelse av aristokratiet, og ikke minst tanken om at alle mennesker har samme verdi og skal behandles med samme respekt og verdighet. I Kragerø har vi hatt mange sterke og viktige kvinner. Fernanda Nissen var en av pionerene i kampen for kvinners rettigheter her i landet. Og i et av våre største gruvesamfunn, Lange Gruver, så var det kvinner som styrte sammenhengene i over 80 år. En annen kvinne var Bodil Bjørn. Født inn i en velstående familie i 1871. Hun ville ikke slå seg til ro i det behagelige overklasselivet. Hun fikk tidlig trang og en overbevisning om å hjelpe. Mange utvandret til Amerika på den tiden. Bodil reiste til først Tyskland og så Tyrkia. Hun ble kjent med forfølgelsen av armenere allerede i 1890-årene og meldte seg inn i kvinnelige misjonsarbeidere. På midten av 1890-årene ble over 100 000 armenere massakrert i Tyrkia. Og Bodil startet da arbeidet blant kristne, forfulgte minoriteter der. I 1905, 34 år gammel, startet reisen i det daværende osmanske riket. Det var begynnelsen på et nesten 30 års arbeid som nødhjelpsarbeider, sykepleier og misjonær. Hun reiste og arbeidet i et stort område, fra de østlige provinsene til Armenia og i Syria. Fridtjof Nansen gjorde en stor innsats i Armenia, da som Folkeforbundets første generalsekretær for flyktninger. Men Bodil Bjørn var den eneste fra Norge som deltok aktivt i nødhjelpsarbeid blant vanlige armenere. Det var spesielt under folkemordet i 1915-1916 at hun gjorde seg et arbeid i forhold til det armenske folk, og spesielt barna. Hennes innsats under folkemordet forente hennes liv med det armenske folk, sine lidelser og sin historie. Hun skrev selv i et brev: «Jeg hadde aldri på den måte kunne forstå og føle med armenerne i deres nød, om jeg ikke hadde gjennomlevet de fryktige trengsler med dem, og hadde lidet og stritt med dem. Men det bare bandt oss enda fastere sammen i kjærlighet og forståelse.» I årene etter 1. verdenskrig var Bodil med på oppbyggingen av Republikken Armenia.
hvor det hersket hungersnød og tusenvis av foreldreløse barn døde av sult. Senere valgte hun å yte bistand blant de mange armenske flyktningene i Aleppo i Syria. Og i 1934 reiste hun hjem til Norge for godt. Allerede for 100 år siden ble det knyttet et bånd mellom Kragerø og Armenia. Men Bodøs historie og arbeid samt armenernes lidelse var lite kjent i Kragerø og i Norge. Våren 2002 kom Jussi Bjørn til Kragerø. Kom til rådhuset og fortalte at han var Bodil Bjørns barnebarn. Han satt på dokumentasjon omkring Bodils arbeid i Armenia under folkemordet. Historien om Bodil var da lite kjent i Kragerø. Jussi kom også med et budskap for armenere i Aleppo i Syria, med ønske om å reise en minnesten over Bodil Bjørn utenfor rådhuset. Og rådhuset var jo Bodil Bjørns barndomshjem. Minnestein ble innviet 27. mai 2004, hvor Armenias Norden-ambassadør og en delegasjon fra Aleppo deltok. Samme år ble en dokumentarutstilling om Bodil og hennes virke i Armenia vist på Berg museum og senere på rådhuset. 24. april 2005 ble Kragerø kommune offisielt invitert til Jerevan for å delta på 90-årsmarkeringen av det armenske folks folkemord. En reise som i stor grad var planlagt og ble foretatt sammen med Jussi Bjørn. Besøket innebar kransepåleggelse på Memorial Place i Jerevan og en mottagelse hos Armenias utenriksminister. Kragerø kommunestyre vedtok en uttalelse 26. oktober 2006, hvor Kragerø kommune anerkjenner folkemordet i Armenia. Denne uttalelsen ble ført i pennen av Arnfinn Jensen, en annen sentral person i å opprette kontakt med Armenia. I 2008 ble daværende ordfører Kåre Preben Heggeland og kultursjef Harald Botner invitert til en minneseremoni i Jerevan, hvor det ble reist en minneplate over Bodil Bjørn på Memorial Place. Jord fra hennes gravsted på Vestre Gravlund ble lagt inn i minneveggen. Her er en rekke sentrale personer fra folkemordet hedret, blant annet Fridtjof Nansen. 2011 deltok ordfører og kultursjef også i den internasjonale folkemordskonferansen i Jerevan og minnesmarkeringen 24. april. Daværende ordfører var invitert og innledet også på konferansen. Igjen i 2015 var det en ny delegasjon. Da var det 100-årsmarkering for folkemordet sammen med en rekke statsledere. Det var også den første genocide-konferansen i Jerevan med stor internasjonal deltakelse. I 2016 var en delegasjon fra Kragerø nok en gang i Jerevan. Da ble det opprettet kontakt og forbindelse til to skoler i Jerevan. Som en oppfølging av det deltok lærere fra Sannidal ungdomsskole og Kragerø skole og en representant fra Kragerø kantori for å forberede skolesamarbeid og kulturell utveksling. Det er etablert skolesamarbeid med de to nevnte skolene nå. Kragerø kommunestyre vedtok igjen i et møte 12. april 2018 en ny uttalelse om anerkjennelse av folkemordet. Og her ønsker jeg for egen del å si at det er en stor skam at norske myndigheter ikke har anerkjent folkemordet. Kragerø kommune skal gjøre det vi kan overfor storting og regjering for å få den offisielle anerkjennelsen på plass. Inntil dette skjer,